sekkeske? Er det mindre enn en sykkelveske? Kan det røres, kan det høres, kan det ha hvorfor tilknytning til hagested? Er det noe vi har bruk for daglig? Er det noe vi syns er ubehagelig? Kan det sages, kan det gnages? Er det rett og slett en ting som man kan lage selv? 20 spørsmål og studio 19 med Borge i midten og trio og publikum og prynt av meg. Ja. Hjertelig velkommen alle sammen, og alle som måtte sitte rundt i sine velmøblerte, vakre, harmoniske hjem og lurer på hva i all verden radioen driver og sender ut nå. De skal slippe å leve i usikkerhet, for det er altså en ny runde med 20 spørsmål. Hjertelig velkommen til radiofolket, og veldig til stede og hjertelig velkommen til dere som er her med oss i Studio 19, nemlig vårt håndplukkede publikum er der! Ja. Flott, hjertelig velkommen. Og så har vi vårt ensemble her. Der er vi så heldige at vi har fått en finansieringsordning med Landslaget for kristne seriekriminelle, som stiller opp og finner fram pungen og betaler det hele. Hjertelig velkommen, anfører for det hele, Eivind Thoresen Skarpaas. Tusen takk for det. Hvem er det som spiller i? Er det... det er på bass Ole Marius Melhus. Ja! Og på trommer Toto Hansen. Visst! Da skal vi beflytte oss tvers over rommet her til panelet vårt. Og i panelet denne gang finner vi Øystein Bakke. Hei, Knut. Hei, Øystein. Hei. Lene Kongsvik Johansen. Hei, Lene. Hei, Knut. Trond-Viggo Torgersen. Hei, Trond-Viggo. Hei. Og Sille Biermann. Hallo. Hei, Sille. Og vi har fått enda et blomsterkort nå. Det koker inn her. Og dette er fra Øystein Birkeland i Kristiansand. S. Og vi kikker oppgaven etter i sømne, vi som har tillatelse til den slags. Ribbevegg. Ribbevegg. La oss se. Kjære panelet, dette er en oppgave i ett ord sammensatt av to. Det er jo i all vesentlighet planterike som vi finner her, og det er konkret. Kan man plukke det? Nei. Men det er en dings. Det er en gjenstand. Ja. Er det bearbeidet av mennesker? Ja. Det er stort sett mennesker som bearbeider ting. Dyr gjør det veldig lite. Har vist seg gang på gang på gang. Det blir mye slurv. Sett en mops til finere håndarbeid, for eksempel. Det går dønn på trynet. Vi har jo ikke peiling på rett og vrang, for eksempel. Nei. Er dette strikket, heklet, noe jeg kan ta over skulderen og holde meg varme på en vinterkveld? Glem det. Okay. Kan man spise det? Nei. Er det mulig å fylle noe i det? Nei. Tror Viggo lurer på om det er hank. Nei. Jeg lurer på om det er skaft, ja, men det er... Et skaft, nei. Jeg tror du må lete vanlig lenge for å finne noe skaft på dette her også. Ja, vel. Er det dette planteriket? Ja. Er det trevirke? Ja, ja. Okay. Kan man bruke dette til å spille på? Nei, det blir ikke orden på. Da mener jeg, kan man bruke det til å spille på som i søle? Altså slippe noe. Nå spiller jeg på dette. Går det an å søle på det? Det er teknisk sett mulig. Ja, der var det to spørsmål til prisen igjen. Det var veldig bra. Det var en finte. Fikk vi liksom det et antall spørsmål? Er det noe mennesker har lagd i alle de år? Er det på Folkemuseet? Henger den sånn? Nei, der er det ikke, tror jeg. Men er det fremdeles laveste kun av tre fremdeles, eller er det aluminiumen overtatt også her? Det er vel vanligst med tre her, da. Er ikke det det går i? Ja, og vi sier det. Ja. Er det satt sammen av ett stykke tre? Nå begynner du med de rare armbevegelsene. Er det satt sammen av ett stykke tre, eller av mange? Det er nok flere her. Det er planker, eller bjelker, eller tømmer, eller... Ja.
Men er det noe som er så svært som et flygel, for eksempel? Veldig vanskelig å sammenligne det der. Nei, det synes jeg ikke. Enten så er det så stort som et flygel, så er det det ikke. Det har en helt annen fasong. Men er det så stort at vi kan gå inn i det? Ja, på et vis. På et vis. Er det et møbel, eller? Nei. Ja, men det betyr at det er ikke det naturligste ting av verden å liksom ta med seg noen hjem en kveld og si at skal vi ta en tur innom? Nei, det har du helt rett i. Det er ikke det vanligste å gjøre, nei. Men bruker man det til noe fornuftig? Til noe sånn at man på en måte får hverdagen til å gå litt lettere hvis man bruker dette her ofte? Det er en gjengs oppfatning, ja. En nyttesak som er ganske stor. Ja, ja, stor nytteting. Og den ligner ikke på et flygel. Men er det noe man kan gjøre sitt fornødning? For det kan man... Det er jo at du kan, men du bør ikke. Men man kan gå inn i den, altså, selv om det ikke er vanlig. Å gå inn i den er Nei, det vil være litt påfallende. Men det er til privatbruk. Det er sånn som folk har hjemme hos seg selv. Man kan ha det hjemme, men det vanligste er nok å finne det i kanskje litt utvidede offentlige samlinger. Ikke i skogen, i offentlig bygg? Ja, mer i det. Inni et offentlig bygg, eller på utsiden? Inni et offentlig bygg. Som en skranketing, eller noe sånt? Er det en skriftestol? Er det en slags arkiv? Nei. Har du en kirke å gjøre? Nei, absolutt ikke. Et offentlig. Men nå må vi samle oss. Skal jeg spørre et sånt 2-1-spørsmål? Ja. Ja, gjør det. Du er smart. Ja, det er vanskelig. Altså. Dette er en ganske stor ting av tre som befinner seg der, ofte i bygg som vi besøker, men ikke hjemme hos oss altså. Jo, det er de som har det hjemme, og det er mulig. Nei, nå må du bestemme det. Ok, noen har det hjemme da. Ja. Kan man skyve på det, eller er det snarere fastmontert? Snarere fastmontert! Fastmontert! Er den går den rundt? Eller nei, sånn? Det har vi egentlig funnet ut hva den skal brukes til. Nei, det har dere. Det er helt korrekt. Dere har ikke vært i nærheten av den. Men tråkker man på den? Tråkker? Ja, som en trapp eller noe. Ja, kom igjen nå. Er det en trapp? En heis? En rulletrapp? Stigehus? Kom igjen. Stigehus? Heis? Kom igjen. Her, kom igjen. Jeg sier stigehus, og sier han kom igjen. Stigehus, hva er det som er stigehus? Vi går altså inn i det, vi går ikke inn i det, men vi går oppå det på en eller annen måte. På en måte oppå det. Trinn for trinn. Trinn for trinn oppå det. Ja, skritter da. Skritt for skritt. Kjære lille panel. Ja, kjære lille programleder. Musikk da. Øystein. Kan vi få litt musikk? Nei. Øystein Birkeland i Kristiansand, lurte dere trill rundt. Brygge. Fjerist. Ribbevegg. Nei! Nå blir det... Ja, den var fin. Ja, nå blir det frankeringsjobb etterpå. Jeg vet ikke hva er portoen på 20 spørsmålspill til Kristiansand nå, tror jeg. Nei, det er ikke... Kraftig. Ja, det er uten byst, det. Ja, akkurat det er... Hva du vet! Bare slynger ut, altså. Kristiansand, det er uten byst, det. Men det er ikke uten byst i Kristiansand, vet du. Der er innbyst. Det er Bjørn Hinneborg fra Oslo som har laget denne oppgaven som kommer nå, og den skal vi studere, vi som kan. Tommeltott. Tommeltott. Den blir fin. Et ord sammensatt av to. Dyrerike. Og konkret. Ja. Aha. Er det noe vi er? Nei. Er det noe vi gjør? Nei. Er det noe vi har? Ja. Er det, er det smittsomt? Nei. Har vi spinket og spart og omsider fått råd til det? Nei. Er det noe som kroppen har gått av? Rar formulering. Rar spørsmål nå? Ja. Ja, det var... Ja, vi sier ja til det. Ja. Det er noe kroppen har gått av. Nei, altså, det er helt meningsløst, egentlig, så bare glem det gjerne. Ja, vel. Men vi har det fordi at vi føler oss veldig vel når vi bærer rundt på det. Tenker vel ikke så veldig på det vel? Fordi at man ikke merker det? At det klør ikke eller noe sånt? Nei. Er det noe innvortes? Nei. Utvortes, er det en synlig utvekst som vi på sett og vis dekker med en...
lue eller noe. Det er riktig å si det. Og er det der fra naturens side? Ja da. Er det noe alle har i grunn? Ja, vanlig. Alle har. Veldig vanlig. Det er en kroppsdel, rett og slett. Ja. Men er det noe vi har over navlen? Oi, det der, det hørtes innmari grovt ut. Ja. For det hørtes som at hvis den kommer over navlen, så må den være stor. Ja, det er det. For eksempel. Det er mulig å ha det over navlen, ja. Fordi man trekker i det? Nei. Men tenker du noe så enkelt som at hvis du tar, liksom, bøyer foten oppover, så klarer du å få den over navlen? Ja, det var det jeg også tenkte på. Det ligger noe sånt borti her, ja. Ok, men hvis du står rett oppreist da, for å gjøre det enkelt for deg, hvis du står rett oppreist, og du har vann til navlen, er det da over eller under vannet? Du kommer an på det, om du... Ja, det er det. Ja. Det er begge deler. Ja, det er over vannet da. Det er en utvekst over navlen. Er det i ansiktet? Er det pent å se på? Ja, men det er en utvekst. Vi er enig med det. Ja. Altså, det vokser ikke innover. Det er ikke en innvekst. Nei, det har jeg aldri sett. Er det over eller under navlen? Nei, jeg er veldig usikker. Vi må få litt klart. Er det over eller under navlen? Spør om det er i ansiktet. Det har jeg fordels ikke skjønt. Er det over eller under? Jeg har ikke skjønt det. Det er ikke skjønt. Har dette noe med underlivet å gjøre i det hele tatt? Nei, ikke sant? Det er i ansiktet for det skjer. Hengepuper? Er det i ansiktet? Nei. Ikke ansiktet. Da er det mellom, jeg foreslår, mellom skulder og navlen. Ja, ja. Hæ? Og det er ikke under også? Det kan det være. Det kan være under, vet du. Kan man ha fler? Føflekker? Ja. Man kan ha fler? Ja da. Er det vorter eller den slags? Nei. Det er ikke vorter eller føflekker. Ser det rart ut når man er mange? Hvor mange har du? Nei, men... Han tenker seg at det kan bli litt rart etter hvert hvis du... Men er dette her ute på huden? Ute på huden? Ja. For meg er huden ute. Er det ute? Ja, er huden ytterst, altså. Helt ytterst, ja. Ytterst på huden? Ja, er det på huden? Ja. Men betaler man masse penger på å få det enten på eller av? Nei. Har det noe med hårvekst å gjøre? Nei. Har det noe med freine ting å gjøre og sånt? Nei. Det er ikke, nå er vi så nesten i mål. Dette skjønner jeg ikke noe av. Dette er en enkel oppgave. Ja, det sier du det. Du vet ikke hva det er. Vi er enkle folk, det er det. Jeg har fortsatt ikke skjønt hvor det sitter. Nei, det sitter. Det kan stort sett være overalt på kroppen. Ja. Sitter det bare ett sted? Ja. Er det bare ett sted? Du sa nettopp eller to. Er det symmetrisk? To som sitter symmetrisk. Nå må vi oppsummere. Er det ørene? Nok så symmetrisk. Det er nok så symmetrisk. Og det er over på kroppen. Men nå må vi jo begynne å gå. Hør nå her da. Det kan ikke bare være ett sted og samtidig mange steder. Jo, det går helt utmerket. Men Knut Borge, vil du at vi skal finne dette ut eller ikke? Vi gjør alt vi kan her nå. Jeg skjønner. Ja, jeg er veldig rørt over det. Har vi fått vite at det syns? Eller kan det være blodomløpet liksom? Nei, det er ute. Det synes det er en utvekst. Put your hands in a hand, oh man. Så da har du noe med negler å gjøre? For så vidt, ja. Jeg må få lov å minne panelet om at vi for lengst har passert 15 spørsmål, og at det begynner å blinke noe blå lys her og der. Men altså, dette må jo kunne gå an og resonere seg frem til. Er dette noe som kommer frem når det for eksempel er spesielt kaldt, eller vi gyser, eller vi... Har ingenting med det å gjøre. Altså, du har sagt... Hand in the hand, oh man. Gåsehud, da. Nei, det er ikke det. Har det noe med hendene våre å gjøre? Ja. Svette? Nei. Håndtrykk? Linjene? Du skjønner, dere rota dere alldeles bort i korn da Trond-Viggo begynte å dra i gang med det der over eller under navlen. For saken er den at hvis man gjør sånn, så er det over navlen. Hvis man gjør sånn, så er det under navlen. Giftering. Tommeltott. Det er Bjørg Kinneborg som får et 20-spørsmålsspill av oss.
Den var finurlig. Jeg trodde den skulle være så enkel. Ja, men det er jo ofte det enkle som er det vanskelige. Ja, sånn synes jeg det er ellers også. Men da er det vel tid for musisering. Og trioen spiller et musikknummer for oss som i særlig grad angår panelet. Det vil jeg hevde. Vær så god. Takk for det. Den melodien der kjente vi vel, tenker jeg. Og til og med teksten, vet du. Ja, men hvorfor trioen spilte den er vel kanskje litt uklart. Helt uklart. Vi har fått et kort fra Tor Rivlin i Oslo, og vi kikker og lytter på den. Eiendomsmegler. Eiendomsmegler. Og Tors oppgave er i ett ord, men det er sammensatt av to. Det er konkret, og det er dyrrik igjen. Får vi se. Ja. Jeg tenker på den sangen. Jeg har noe med telefoner å gjøre. Ja, det ligger jo inne her et eller annet sted, men noe sånn hovedpoeng er det kanskje ikke. Er dette... Men det er der. Ja. Det er der. Er, ja. Er det noe vi gjør? Ja. Er det et yrke? Ja, et yrke. Er det noe kontoryrke da? Både og. Han synger «Jeg er den du vet», sier alle nei. Kommer alltid løpende til er det et yrke hvor man på sett og vis går inn i hodet og kikker og hører litt på hva som skjer inni der? Inni hodet? Ja, sånn, litt sånn psykolog. Og vi er der i sjelslivet, ja. Nei, ikke først og fremst. Ikke først og fremst. Da må jeg spørre om man må ha uniform eller noen bekledning som står i stil til yrket. Det er ikke uniformert, nei. Nei, så man kan ha på seg hva som helst, liksom. Det tror jeg de fleste utøverne vil synes er galt. Ja, du må ha på deg noe pent, altså. Mange velger nok det. Sånn slags selskapsløve-aktig. Ja, sånn litt kellner, kanskje, type hovmester. Altså litt sånn decent serveringsservice-menneske. Hva synger? Hvem er som, kan du teksten? Ja. Hva får jeg høre? Resiter. Jeg sier aldri nei. Ja. Jeg er den du vet, sier aldri nei. Jeg kommer alltid løpende til deg. Ja. Er refrengen starten. Ja. Du trenger bare løpende. Plystre og si hei. Knipse. Knipse og si hei. Hei. Ja, det er da hadde Kjell vært nærliggende. Det er ikke det det handler om. Men har det noe med løping å gjøre? Nei. Nei, det handler om at du sitter der og ja. Har lyst på. Men er det vel sånn serviceyrke? Man sitter og tar seg pent ut. Ja, du må, ja, jeg vil jo si det. Du får andre til å føle seg bra. Ja, det er ikke dumt. Det er kanskje ikke det vesentligste. Nei, men det ligger nok innbakt i det hele. Er det sånn moderne yrke dette her? Som ja. Som man kan lære om på BI? Eller sånne andre... Skoler, sånne moderne skoler. Jeg synes at uttrykket moderne yrke var ganske fikst. Driver man og styler folk liksom og setter dem i stand til å... Nei. Eller er det mer sånn salg og... Ja, det er det. Ja. Telefonselger eller noe? Dørselger. Hva? Dørselger. Nei. Nei, men de skal selge noen ting. Ja. Men er det menn som gjør det, eller gjør jenter også? Ja, det er bare begge. Alle holder på begge å selge ting. Ja. Er det litt sånn aksjer og sånn, eller er det... Nei. Nei. Eiendomsmegler. Jeg sier det. Eiendomsmegler, ja, tatt av Silje Biermann på instinkt. Ja. Fikk vi inntrykk av. Det var det, ja. Så er det Hilde Hansen i Moss som har sendt oss et kort med noen figurer på her. Og hun har altså laget en oppgave som vi skal myse litt på. Jernhelse. Jernhelse. Dette oppgaven, som er i ett ord sammensatt av to, er egentlig både konkret samtidig som den er et abstrakt begrep. Herlig. Det er dyrerike, og som sagt, både konkret og abstrakt, vil jeg si. Hvis det er dyrerike, er det noe vi mennesker er? Nei. Men har? Ja. Er det en følelse på en måte, eller? Har. Nei, ikke følelse. Men vi har det som en egenskap. Ja. En egenskap. Kommer denne egenskapen spesielt godt med på idrettsbanen? Det kan du gjøre. Mm. Det kan du gjøre. Ok. Ja. Så det har noe med fysisk utfoldelse å gjøre?
Har det noe med å være sosial? Ja. Nei, ikke noe sånt. Nei. Men når han ble kikket litt på kroppen, ja. Så kanskje ja. Det har noe med liksom kroppsbygning å gjøre, ja. Sånn, da. Ja, du er i nærheten nå. Jeg er i nærheten av noe med den kroppsbygning. Det er et abstrakt begrep også. Ja, det det. Ja. Har du det, så kan du gjøre det bedre, men har du ikke, så kan du ikke få det. Jeg er redd for det. Mm. Men dette er det en egenskap man kan se? Nei, det fikk du nei på. Ja. Så der, er det for eksempel at man kan synge? Nei, det har ingenting med det å gjøre. Det har noe med kroppen å gjøre. Ja. Det har noe med kroppen å gjøre. Det har noe med kroppen å gjøre. Man har store føtter, platt fot. Man har... Ja, men det er, hvis ikke man svømmer, så er det fint å ha store føtter. Men hvilke andre steder kan man ha nytte av dette her enn på idrettsbanen? For det var, ja. En liten del av det. Det var en liten del av det. Ja. Så at, kan man i det hele tatt ha nytte av det? Stående ben og armer. Ah. Modig brust. Mod. Sterk. Man er modig. Sterk. Ja, ja, men nå er dere liksom i landskapet her. Huet. Det er en hjernekapasitet dette her. Nei. Mer enn muskler. Nei. Nei. Men det var ikke mot, det var vel sterk som var poenget her. Er denne egenskapen er denne egenskapen jevnt fordelt over kroppens muskler, eller sitter den i noen spesielle muskler? Nei, den sitter ikke i noen spesielle muskler, nei. Nei, så det er fint å være sterk. Men det er en type styrke som ikke sitter i musklene, da. Eller? Egentlig. Så gjør det det. En styrke som ikke... Er det en viljestyrke? Utholdenhet? Ja, ikke sant? At det er en sånn ting? Nei, det er ikke noe sånt. Nei, det er en kraftprestasjon. Er noe? Man er sterk i troen. Stål. Stål. Nerver av stål. Stålmann. Stålvilje. Ja. Er det noe med nerver? Nei. Har det noe med stål å gjøre? Heter det noe med stål? Er stål noe en del av ordet? Nei. Aluminium. Nei. Jernvilje! Hjernesvinn. Hjernevask. Nei, hva heter det? Jern. Du har jern, han er helt en drønner. En god hjerne. En god gjerning, ja. Kom igjen. Er hjerne en del av ordet? Hva? Er hjerne en del av ordet? Hjerne. Nei, jern. Jern. Ja. Jernvilje, jern. Ja, kom igjen. Kom bare på jernvilje. Jernform, jern, A, B, C, D, I. Jernkraft. Men det er en overført betydning også. Nå kan vi nærme oss den, altså. Ja. Nå har vi litt over 15 spørsmål. Vi er enige om at jern er første del. Er vi helt enige om det? Ja, tydeligvis. Hvis ikke så hadde vi svaret steppjern og sånt, og det er ikke så, fordel av det. Dere kan dette her. Ja. De kan det alle andre ord også, men det kommer i feil rekkefølge, altså. Jernklo. Jernvilje. Jernteppe. Jernføtter, jernhender, jernhode, Jernhode? Jernhilse. Ja! Ordet var, eller oppgaven var altså jernhelse. Den var løst på en veldig rar måte. Vi er jo nødt til å sende et 20 spørsmål spill i premie til Hilde Hansen i Moss, i hvert fall. Det er opplagt. Da er vi vel strengt talt ved veis ende. Kjære venner og publikum. Panelet takker ydmykt for seg, Siri. Tusen takk. Der, ja, boker og, skraper. Det er mye skraping der nå. Ja. Og så har vi trioen, som er veldig takknemlig for at de har fått lov å komme hit. Siri, med gaver og ting til oss. Så er programledelsen dypt takknemlig, selvfølgelig. Og vi takker alle vårt fantastisk inspirerende publikum! Yeah! Er det mindre enn en sykkelveske? Kan det røres, kan det høres, kan det ha en form for til en enkel hardstell? Er det noe vi har brukt for daglig? Er det noe vi synes er ubehagelig? Kan det sages, kan det gnages? Er det rett og slett en ting som man kan lage selv? 20 spørsmål av Studio 19, med Borge i midten og trio, publikum og prydpanel. Og
20 spørsmål var ved Knut Borge, Sille Biermann, Trond-Viggo Torgersen, Lene Kongsvik Johansen, Øystein Bakke, Eivind Thoresen Skarpås, Totto Hansen, Ole Marius Melhus, Erik Sandbråten, Stein Gjøran Østvik, Per Arne Flø, Tommy Lunde og Vivi Ness. Og for dere som vil laste ned 20 spørsmål som